Tack. Hej allsammen. Mitt navn Adam. Jeg kommer fra en dansk virksomhet som notert på Nasdaq First North I Stockholm. Som dere kan høre, så jeg norsk. Så jeg håper det går fint at jeg fortsetter videre med norsk. Vi ble notert I fjor, cirka på samme tid som nå. Så vi har vært på børsen I et år. Og vi her I dag for å fortelle hvordan det har gått med Photocat det siste år, og egentlig bare fortelle litt hva det vi driver med. Vi har utviklet og I gang med å kommersialisere en teknologi som heter fotokatalyse. Det gjør vi til produsenter av takpapp, produsenter av betongoverflater, sånn som betongfliser, og produsenter av gulv. Og det disse produktene som våre kunder da produserer kan, det at når de blir eksponert for lys, så renser de luften. Og det gjør de ekstremt effektivt til en veldig liten meromkostning. De bildene som helt øverst på den sliden her, hvis vi starter fra venstre, så det fra vårt aller første referanseprosjekt, som var flyplassen I København, hvor vi sammen med en av våre eldste kunder, Icopal, behandlet eller installerte et fotokatalytisk tak. Vi lagde også en parkeringsplass I betong, fotokatalytisk, og viste at vi kunne redusere nitrogenoksider, som en av de farlige luftforeningspartiklene, med opp til 24% I dagtimene. Og det veldig, veldig høyt. Hvis du ser på utslippene til for eksempel Norge, nå kjenner jeg Norge litt bedre, men der har man redusert NOx-utslipp med 19% de siste 30 år. Og her kan du installere noe og redusere det betraktelig med en gang. Det I midten, det et bilde fra vår nordamerikanske kunde som lager gulv. De fokuserer da på en gass som heter formaldehyd, som veldig mye indørs. Den fører blant annet til astma. Og de har testet og kommet frem til at deres gulv med vår teknologi reduserer 85% disse partiklene her I et gjennomsnittlig kanadisk hus. Så det altså utrolig høyt. Helt til høyre så har du da en litt spesiell case. Det et fasadelement på et hospital I Mexico, også med fotokatalytisk teknologi. Det har en veldig morsom struktur som optimaliserer mengden overflate som og da får du en enda høyere effekt når du, liksom, når du både spiller på overflatestrukturen og også denne teknologien. Sånn som det fungerer, og sånn som til felles for alle, det jo at når disse da blir eksponert mot lys, enten sollys eller indørslys, så nedbryter det organisk materiale, og blant annet gasser som nitrogenoksid og formaldehyd. Hvis vi ser litt på hvorfor det viktig å gjøre noe med luftforening. Nå har jeg bare tatt noen bilder fra noen forskjellige byer. London, Los Angeles, Mexico City. Der det veldig tydelig, det det bildet som nederst til høyre. Det gule oransje dere ser, det NOx-en som blir synlig. Mexico City en av de mest forurenede byene I hele verden, og de har et veldig konkret problem med at utrolig mange mennesker dør I den byen prematurt på grunn av luftforening. Og der det sånn at en teknologi som vår, kunne ligge på fortauen I Mexico, de kunne ligge på takene, og de kunne redusert betraktelig og spart det samfunnet for utrolig mye helseomkostninger. Det det salgsargumentet våre kunder bruker videre. Hvis du ser litt på, det her da tall fra OECD, Verdens helseorganisasjon og FN. Hvis vi tar luftforening utendørs, da det 3,7 millioner det estimert at dør prematurt på grunn av luftforening. Det gjør luftforening til den største årsaken til premature dødsårsaker skapt av miljø. Så det ganske store tall. Det mer enn malaria, HIV og AIDS til sammen. Så det et kjempeproblem. Og omkostningene, ja, de da 3,5 billioner amerikanske dollar per år. Det høres
veldig stort ut, kanskje litt vanskelig å sette i kontekst. For flere europeiske land så tilsvarer det 5-10% av bruttonasjonalprodukt. Så det betyr jo en veldig stor omkostning for nasjonale budsjetter i helsebudsjettene der. Så for å liksom sette litt sånn det problemet vi jobber litt mer i kontekst da, så har vi tenkt å sette det litt i relasjon i forhold til en bil. Fordi veldig mye av den luftforureningen vi blir eksponert mot, den kommer fra transport. Når vi går på fortauet langs en vei hvor det kjører biler, så er det veldig mye av den eksosen som påvirker vår helse. Så det ene alternativet for å løse luftforureningen, det er jo at bilene enten slutter å kjøre eller slutter å forurene. Men hvilke muligheter har man til det? På motorer er det veldig vanskelig å gjøre det. Da har man effektivisert så mye som man nå tror man kan. Derfor har man installert katalysatorer på bilene, som litt sånn som oss, bare at de fungerer da på varme fra bilen i stedet for. Og så har man også gjort det at for eksempel i Københavns kommune, så har man tatt på alle bussene, så har man installert en katalysator nummer 2 for å redusere enda mer. Men resultatet er fortsatt at målestasjonene rundt omkring i nesten alle storbyer i verden viser verdier som er langt over de anbefalte verdiene til Verdens helseorganisasjon, og langt over de verdiene som EU-kommisjonen krever at byer og land skal opprettholde. Og derfor blir flere byer etterfulgt juridisk av EU, fordi de ikke klarer å opprettholde disse standardene. Norge har for eksempel nettopp tapt en sak mot EU, fordi de hadde alt for høye verdier i både Oslo, Trondheim og Bergen. Og København har nettopp fått en skrivelse fra EU, fordi de heller ikke klarer å overholde. Og i London og Berlin og Paris er det akkurat det samme. Og derfor er alle disse byene og disse landene, de er nødt til å ta noen konkrete tiltak for å redusere den luftkvaliteten. Og her mener vi at vår teknologi kommer med en litt annen twist på hvordan man gjør det. Hvis vi tar et litt step back og ser på hva det er det fysiske produktet vi selger til våre kunder, det er en vannbasert væske med noe modifisert titaniumdioksid. Titaniumdioksid er det som gjør at den har den effekten hvor den nedbryter disse partikler og organiske materialet når det blir eksponert for lys. En av de tingene som gir oss en fordel i dette markedet, som er et veldig nytt marked med veldig få aktører, er at vi er de eneste i verden som har en 100% transparent væske. Det betyr at vår løsning kan komme på veldig mange forskjellige typer overflater og fargekombinasjoner. Og det er det ingen andre i verden som kan. Det er bare vi som kan det. Det gjør også at du kan applisere mye mer effektivt og til en mye lavere omkostning kun på overflaten, hvor de andre, få andre som driver med dette, de selger det i en pulverform, hvor det ligger i for eksempel hele strukturen. Så hvis du har en betongsten, så ligger vi kun i overflaten, mens andre teknologier, de ligger hele veien under også, men der kommer det ikke noe lys. Så det er omkostninger rett ut av vinduet på noe du ikke får brukt. Det her er en illustrasjon av hvordan det fungerer i praksis på betong. Prosessen er veldig lik for tak og for gulv også. Det som skjer, det er at du har partikler i luften, sånn som NOx, og når lyset skinner, det behøver ikke å være et total åpen himmel, det skal bare ha noe UV-lys, så vil det danne seg en kjemisk prosess hvor disse gassene i kombinasjon med luftfuktighet blir gjort om til noe annet. I forhold til nitrogenoksider så blir det gjort om til nitrat. Hva koster det så samfunnet med all denne luftforureningen? Jeg synes det er veldig fine argumenter, fordi det er alle byene og statene som selv har regnet seg frem til dette, så du bruker litt deres egne tall mot dem. I Norge så koster 1 kilo med nitrogenoksider 312 kroner. Og hvis du tar en av våre betongkunder, så vil 50 kvadratmeter, det vil fjerne 1 kilo om året i hele det produktets levetid. Hvis vi sier at det er 15 år, så kan du da over en periode fjerne 15 kilo. Og produktet koster 1-2% ekstra for den teknologien.
hvis de overhovedet tar en ekstra omkostning til sluttkunden for det. Det det ikke alle som gjør, fordi de bruker det som et middel for å få markedsandeler. Den besparelsen samfunnet får på den ekstra omkostningen, hvis de nå fikk en sånn, den tjener de inn på mindre enn 2 år. Så det utrolig fint. Altså, det en kjempefin besparelse for samfunnet å gjøre noe sånt. Jeg har litt forskjellige tall på noen andre land også. Det svinger veldig i forhold til hvor høy befolkningstettheten Så for eksempel et sted som London, hvor det veldig mange mennesker per kvadratkilometer, så omkostningen mye høyere. Da snakker vi 100 pund per kilo om året. Og så har du selvfølgelig alle mulige andre effekter enn bare det som rett på statens balanse. Det jo at NOx for eksempel går opp i atmosfæren og faller ned som syreregn. Det fjerner du også. Det gir en omkostning på infrastruktur i forhold til at det tærer ned materialet fortere. Det påvirker også plant- og dyreliv. Så det mange gode ting man gjør ved å bruke en sånn teknologi. Vi har litt forskjellige produkter. Alle sammen fokuserer på fotokatalyse, men de splittet i forhold til hvilke overflater det vi appliserer på. NOxOff, det til utendørs, så det går på takpapp og betong. Og da selger vi da til produsenter av disse materialene. Vi hjelper dem med å installere et appliseringssystem i deres produksjonslinje. Vi hjelper dem med å knytte kontakt til politikere og få de riktige salgsargumentene, fordi det en både et teknisk produkt og også et produkt som krever ganske mye viten i forhold til det politiske landskapet om luftforening og hva slags tiltak det noen kommuner faktisk må gjøre eller noen byer må gjøre. ActiFloor, det det produktet vi da selger til gulv, hvor vi har en kunde i Nord-Amerika. Og begge disse produktene har vunnet litt priser. Det vi selvfølgelig veldig stolt over. Det gir oss en aksept på at teknologien fungerer. Folk tror på den, og de ser et potensiale i den. Det potensialet begynner nå også sånn stille å materialisere seg i økt etterspørsel og flere kunder. Så det utrolig spennende. Blant annet kom vi med på en liste over topp 50 grønne byggeprodukter i Nord-Amerika. Noen av våre kunder, Icopal var en av de første kundene vi fikk. De jo en av Europas aller største takpapp-produsenter. Så en veldig spennende kunde å ha. Binet og Quant to relativt store takpapp-produsenter i Tyskland. De lanserte sine produkter veldig nylig. Sist uke så var jeg i Berlin sammen med Quant, som holdt en pressekonferanse og invitert til et stort event hvor de utelukkende snakket om det produktet her og sånn virkelig liksom lanserte det. Så der ser man jo et kjempepotensial for at de bygger videre på den storyen. Og nå som de har fått spraysystemet og har liksom produsert de første kvadratmeterne, så liksom der de åpne for business. Så det blir veldig spennende å se hvordan Tyskland utvikler seg videre. På betong så har vi de to største i Danmark, men vi kommer også til å få noen fler veldig snart i Skandinavia. Og så har vi da Lausanne, som vår gullprodusent i Nord-Amerika. Og så har vi faktisk et tredje produkt til, som etterbehandling av betong. Og det har vi solgt i fjor, så solgte vi det utelukkende selv til private professionelle fliserensere, fasaderensere og så videre. Og i år så har vi fått en dansk distributør som har fått kontrakter med dette produktet ut i Bauhaus i hele Danmark. Og nå har vi også fått en distributør i Norge og i Sverige som kommer til å selge det fra med neste år. Så det også et veldig spennende produkt hvor vi ser ganske mye vekst fremover. Vi begynte jo så smått vår kommersialisering i fjor. Da hadde vi denne gullkunden som var de som hadde et ferdig produkt som ble solgt på markedet. I år så har vi da flere også på NOxOff, men de jo alle sammen helt i startfasen. Så det egentlig veldig spennende. Veldig mye av den omsetningen vi har fått, det har vært for liksom spraysystem og å få dem opp i gang og få testet og så videre. Og vi har jo, de har jo noen forhåpninger og noen
og noen kontrakter også på noen veldig fine volymer fremover. Så det blir bestemt veldig bra. Hvis du ser en av våre siste pressemeddelelser, så går det jo akkurat på Kvant Dachbanen, som har oppjustert deres estimater for allerede neste år. Og det er jo helt garantert. Hvis du ser på den nederste grafen her, så er det gulvkunden. Og bare sånn for å sette, det var ikke et helt nytt selskap når de fikk det produktet her. Det var en produsent av tregulv som hadde eksistert i mer enn 30 år. Og nå har de valgt å kjøre alle sine nye produkter med vår teknologi. Og på de produktene så ser de en vekst første år på 140 og neste år 50%. Det gir jo disse selskapene som kanskje har modnet og ikke ser de store vekstratene, plutselig et helt nytt segment, hvor de virkelig kan få tilbake noen markedsandeler og få noe mer momentum som de ikke har sett i lang tid. Det er jo en av de store tingene vi gir dem. For å avslutte det litt, så får vi også litt tid til litt flere spørsmål. Vi er som sagt, vi har vært listet på Nasdaq First North i et år. Vi blir analysert av svensk analyseselskap som heter Redeye, så der kan man jo gå på nett og se litt hva de synes de om oss. Ja, vi blir handlet i svenske kroner, selv om vi er dansk selskap. Og det er vel egentlig det. Så er ballet åpent for spørsmål. Hva er befintlige? Ska vi göra så att vi upprepar frågan, för att annars hörs det inte, eller de som sitter ute och tittar på sändningen härifrån. Kan man spruta det här materialet, var frågan, på olika ytor? Vi har ett produkt till efterbehandling och det är på betong. Det konceptuellt så kan ju detta brukas på olika typer materialer och överflator. Men det kräver nog förståelse att få det till att binde till olika typer produkter och materialer på en måte som är hållbar i lång tid. Så det finns någon lösningar som är spray on anything, men hållbarheten blir väldigt kort. Och då blir det inte omkostningseffektivt längre för slutkunden. Fick du svar? Vad du går igenom med oss här, det är att i städer framförallt finns en luft som inte är ren, som har väldigt skadliga effekter på oss människor, förorsakar en hel del sjukdomsfall och även dödsfall, förorsakar cancersjukdomar, astma med mera. Ja. Och er produkt är ett ämne ni blandar in i betong, som via en fotokatalytisk process bryter ner de här ämnena. Är det ungefär rätt uppfattat? Ja, så hvis du tar produktionsbälte på en betongflisefabrik, så vill efter att det har blivit stöpt, men för de har härdet, så blir vår teknologi sprayet på. Och så när de så blir lagt ute på gatan, så vill de varje gång det är något ljus aktivt reducera luftföroreningen i luften där. Och det är en fullt naturlig kemisk process. Det är akkurat det samma som sker med dessa gaserna i atmosfären generellt. Vi gör det bara helt nere på backnivå, så för det faktiskt påverkar lungorna och hälsan till människor och djur och infrastruktur och så vidare. Och mycket fortare. Så du kan säga att vi hjälper naturen på väg. Mm. Och det här, vad är det för ämnen ni jobbar med? Alltså, det ska jag förstå lite mer när du säger ämne. Vad menar du då? Vad är det ni blandar in i betongen för att du ska få den här fotokatalytiska processen? Så du brukar något som heter titaniumdioxid. Titaniumdioxid blir brukt i ganska många ting. Det är världens mest brukte pigment. Så du brukar det i maling, men du brukar det också i mat och tandpasta. Det har också den effekten som blev påvist på 70-talet i Japan, att när du blir utsatt för ljus så renser det bland annat luften. Det nedbryter också organiska materialer som ligger på överflödet. Och det var den forskningen i Japan som ledde till att ni tog tag i det här och började bygga ett företag kring det.
Ja, alltså vårt företag blev ju stiftet i 2009, så det är ganska länge sedan, 1970 då. Det som skedde var väl att man fann ut av hur man gjorde transparent, och med en gång man kunde göra det så får man någon fördelar som resten av marknaden inte har. Bland annat att du kan applicera på produkter mycket mer effektivt, så spillmaterialet blir mycket mindre. Och därmed får du också en mycket högre effekt till en mycket lägre omkostning. Och då blir det plötsligt användligt. För en betongflis med det här kostar 1-2% mer. Men det ger också ingång till den betongproducenten på ett helt nytt marknad. Det kan konkurrera på innovation istället för pris. Och då kan den kanske bara spisa den omkostningen på 1% och så heller bara sälja 20% fler sten. Det är det salgsargumentet. Det här kan användas i vanliga betongplattor som ligger på gångbanor till exempel. Ja. Kan användas på väggar, på bropelare. Mm. Vad är den vanligaste användningen? Det är fortausfliser och hagefliser. Primärt. Hur mycket omsätter ni så här långt? Så i fjol så omsatte vi för 2,5 miljoner. I år har vi väl allerede omsatt för runt 4,5 miljoner till andra kvartal. Och vi förväntar fint att nå de målen vi satte då vi blev börsnoterat. Så den går den riktiga riktningen. Vi har fått etablerat den kundebasen vi nu vill ha. De har fått lanserat produkterna. Och nu gäller det lite om att växa disse kunderna så att de också har en efterfrågan efter vårt produkt. Så det är mycket av det vi jobbar med, att bygga upp de kunderna som vi allerede har fått, samtidigt som vi också jobbar med nya kunder självklart. Hur mycket renare blir luften från de skadliga gaser ni tar bort via den här metoden? Lyckas ni ta bort 100% eller är det är det beroende av temperatur, luftfuktighet med mera? Det beror ju självklart på lysstyrka och luftfuktighet också. Luftfuktigheten vill inte vara ett problem de flesta städer i världen, för du har som regel något och det är nog. Lysstyrken har en väldigt stor effekt. EU publicerade en studie på fotokatalys maj i år, hvor de konkluderte med at dette var en veldig god metode for å redusere luftforurening. De hadde blant annet testet en annen teknologi på fotokatalyse. Da hadde de blant annet i Spania så hadde en reduksjon på 55% av nitrogenoksider i luften. Det vi har testet er i København, og det var på opp til 24%. Den teknologin EU testade de oss i Danmark och då fick de en reduktion på 18%. Så vi är väldigt fint konkurrensdyktiga där. Men vi har inte målt i Spanien, men det vill nog gett någon väldigt fina resultat. Men det är ganska marginella extra kostnader som blir om man tar med er produkt i betongplattor till exempel. Ja. Och de effekter man får är påtagliga. Så att det här borde vara attraktivt för många städer som kämpar rejält med luftföroreningar. Ja, det syns vi också. Och vi jobbar ju... Ja, men alltså att ting tar ju som regel tid att få det implementerat politiskt. Ja. Men allerede den privata sektorn har ju börjat att ta till sig produkter. Och de får ju också omsatt detta produkter. Alltså den guldproducenten gör det extremt bra. Och de två nya kunderna i Tyskland som nettopp har lanserat, de har allerede fått otroligt många projekter. Så det går väldigt bra. Och de får också sålt det in till arkitektfirmar, byggningsentreprenörer och så vidare. Men det har kommit till ett stadie där politikerna säger att detta ska bara vara på allt. Det tar nog lite längre tid. Men där vill vi ju bestämt vara, för det är sån en liten meromkostning för detta. Att vi förstår inte helt varför det inte ger mening. Ska vi se om det finns någon publikfråga? Ja, börja där. Mm.
hur det är med hållbarheten. Håller hur länge som helst. Du menar för snö och regn och vind och så? Nej? Mm. Länge pågår processen? Ja. Vi säger att som regel så håller vi lika länge som det överflate materialet håller. Så guldproducenten har en garanti på 30 år. Det håller vi också. Betongfliseproducenten har kanske en garanti på 15 år. Den håller vi också. Så länge håller vi. Hopp, fler frågor där borta. Ja. I Japan arbetar man med metandioxid för att rena luft i inomhusmiljö. Är det samma principer som ni arbetar med som man jobbar med i Japan? Nå känner inte jag till det produktet du nämner, men visst det är en UV-lampa in i den luftfiltersmaskinen, så är det det samma principer sannolikt. Alltså det är en välkänd teknologi som blir brukt till många ting. Det blir också brukt till att rensa vatten. Så det är många bruksområden på det att bruka titaniumdioxid. Fler frågor? Där borta, varsågod. Det är väldigt bra att blanda titaniumdioxid i färg när man målar. Kan det vara det alltså att man får den här effekten om man blandar i titandioxin i färg och sen målar man väggar med det? Får du den effekten då? Det produkt finns ju. Men effekten blir väldigt liten. För att du brukar inte titandioxiden effektivt kun i överflaten. Du ligger i hela spektret. Så då får du det spillmaterialproblemet. Så vad du menar är att om man blandar in det i färg, då är färgen genomdränkt från ytan och hela vägen in. Ja. Men det här egentligen bara behöver ligga i ytskiktet. För att det är egentligen onödiga extra kostnad att lägga det en bit in i materialet. Det är så du tänker. Ja, precis. Ja. Fler frågor? Varsågod. Ska det gå att behandla befintliga ytor med er metod? Vad är befintliga? Alltså redan existerande väggar, golv, gångbanor med mera. Så länge det är i betong så kan vi göra det idag. Och vad vi gör imorgon, det vet vi inte. Det är det ni håller på att forska, det är det ni forskar om som vi inte vill berätta. Nej, men akkurat nu så har vi ett fokus på att få de segmenten vi har satsat till att starta med till att komma upp och fungera ordentligt så att det är en stabil kundbas. Och det är på betong, takpapp och golv. Alltså vi är 12 ansatte, så att sprida sig ut på alla möjliga överflater för tidigt är i alla fall vår värdering idag inte är så effektivt. Men det är ju klart, du har ju väldigt många olika typer av överflater som är exponerat mot ljus. Så det är många möjligheter för vidare forskning och nya appliceringsmetoder. Men då måste man ju lite värdera vad är möjligheten i vart av de marknaderna. Adam, varmt tack för att du kom och gav oss den här inblicken. Och vad jag förstår så bara politikerna inser det här så kan det bli riktigt stora och goda affärer. Det är så. Ja, det menar vi. Man har ju faktiskt snackat om fotokatalyser på Kristiansborg i Köpenhamn. Och jag har till och med sett i någon offentlig utbud i Stockholm. Så det är något man snackar om och som också blir delvis brukt. Men inte på allt. Men det hoppas vi kommer. Då får vi hoppas politikerna tänker snabbt. Ja. Tack Adam. Selv tack.